ute etter hundefôr? Hvorfor ikke ta turen til de som er eksperter på fôr? Stikk innom Felleskjøpet. Lab er produsert i Norge og er basert på naturlige norske råvarer og uten bruk av kunstige smakstilsetninger. Prøv Lab i 90 dager. Er ikke hunden fornøyd, gir vi deg pengene tilbake. Du får også hver sjette sekk gratis. Hos Felleskjøpet.